Oppgave 6 handler om potensrekning. Her er det først 3 i 8. Ganger 3 i 12. Ganger 3 i 7. Og her kan oss bruke denne regelen om å legge opp eksponentene her oppe, og så la grunntallet bare stå. Sånn at 3-tallet blir stående, så legger vi seg opp 8 pluss 12 pluss 7. Og det er da 3 opphøyd i 27. Grunnen til at dette her er lov å gjøre, at vi kan gjøre det på denne måten og bruke denne metoden her, er at for det første så er det samme grunntallet i alle potensene her. Det er 3 i alle sammen. Og for det andre så er det ganging. Her under neste oppgave er det deling. Så det er ganging og deling mellom potenser. Og det er samme grunntall. Da går det an å gjøre det på denne måten her. Det er de to tingene som må være oppfylt. Hvis det for eksempel har vært pluss mellom her, så må ikke dere finne på å bruke denne metoden her. Neste i B er det deling. Da er det lov å gjøre det, som i ganging. Og så er det samme grunntall her. 8 begge plasser. Når det er deling, så er det da minus her, i stedet for pluss. Så dette blir 8 opphøyd i 6. Den siste er det deling dermed, og det samme grunntall på alle 3. Da blir det 6 opphøyd i, skal vi se, det er 10 minus 2 minus 5. Så dette blir 6 i 3. Det er to strek under alle svarene. Slik. Og så er det ferdig.